Velkommen tilbake til Lek med ord og rim. Som en navlesombi trekkes du som en flue mot internett. Facebook er en avfallsdynge vi aldri før har sett. Med frenetisk glade budskap fra en kalket hjernegrav sprer ormeynglen tentakler ut som driver verdens nav. Blinde ledere blir vinnere i mammons avgudsspill, og svake, triste sjeler kjemper for å gi en avlatskrone til. Det helvete på jorden som Bosch storslått sannhetsmalte, har blitt et større mareritt enn det han selv fortalte. Den tynne, skjøre gudsferniss vi ofte stoler på, er regnbuens falske lekegrind i et megatrist tablå. Du evner ikke annet enn å gå den brede vei, og Satan ler i helvete, fordi han er smartere enn deg. Du er et stakkars menneske som gjør så godt du kan, men tidens forfall krever at du blir en redningsmann. Og dette må du tørre, selv om mobben står imot. Du må våge å se sannheten, og så gjøre noe stort. Ja. Det var dagens sint ung mandikt. Og vi hilser til våre få lyttere, men allikevel, vi fortsetter. Det er bare å følge med. Her skjer det mer og mer.